skipet går som planlagt. Værmeldingene nå veldig bra frem til langt ut I neste uke, så vi veldig optimistiske og tror det her skal gå bra. Utfordringen med sånn sleip første gang å få kontroll på Hywind når vi slipper den løs av det ankersystemet vi har her I Åmefjorden. Utover det så har vi gjort denne type sleip før. Vi har slept ut lastebøyer til Gullfaks for ca. 20 år siden, så vi har folk med kompetanse og erfaring fra lignende type sleip. Og det 12 timers uthøving til lokasjon som ca. 11 kilometer ut sørvest av Karmøy. Der vi skal koble opp Hywind mot det forhåndsinstallerte forankringssystemet. Det ligger 3 ankerliner på havbunnen og 3 ankre. Og vi regner med å bruke ca. 4 dager med å koble opp mot det forankringssystemet og henge på 60 tonn tunge betongklumpvekter for å få optimalisert forankringssystemet.